til Strikk på landet, Hans Garn. Med Merete og Janne. Nå det tida for en ny episode, og vi har skrivet ned noen stikkord på blokka. Jeg har gjort det, som jeg pleier. Og vi skal snakke litt om bokanbefalinger. Ja. Det jo stadig nye strikkebøker, og det særlig du som har tatt deg tid til å se litt på både nye og gamle. Og så har vi tenkt å snakke mest om fiber i denne episoden. Ja. Det kanskje ikke det som høres mest spennende ut. Det et veldig spennende og egentlig kjempeviktig område å vite noe når man skal strikke. Ja. Så her det mange tips å ta med seg. Kjekt å vite. Slipp å gjøre feil. Ja. Spare penger også. Ja, det gjør det. Ja. Og så skal vi koble dette her litt til kaffebrenneriet i Kristiansund, fordi jeg var der for flere uker siden og laget et litt opptak. Som jeg ikke har fått hengt på noe av episode, fordi at vi ikke har møttes før nå. Mm. Så for hun selger en del litt andre garn enn det de vanlige garnbutikkene gjør. Så det blir altså de tre punktene. Okay. Og jeg stiller spørsmål og du svarer, tenker jeg. Ja, for jeg kan ikke så mye. Det du som kan mest. Du som eksperten. Jeg journalisten og entusiasten, tror jeg, synes jeg her. For bokanbefalinger, nå har det jo vært en enorm mengde med garnbøker i noen år. Ser ut at den, vi litt over toppen, og det kanskje like greit. Ja, jeg tror vel egentlig kanskje det like greit. Ja, at det bra det som kommer, liksom, at det Ja, det litt sånn at når du så på noen av bøkene som kom i fjor, så lurte jeg egentlig på om har egentlig forlaget sett på det her. Ja. Det var et par stykker som jeg tenkte, vet hva, det synes jeg ikke noe om. Og det kom også kommet en bok i år, som jeg tenkte med meg selv, at den fotografen, først designeren, de som har strikket det, fotografen og de som har gitt ut boka, de kan umulig ha sett på det. For det var den boka som kom i år, den synes jeg var rett og slett grusom. Jeg vil ikke fortelle hvilken bok det var. Jeg tenker litt sånn at det her, vi gjør det sånn at det vi ja. Liker, og ja, det tar vi med. Ja, og, men jeg ble veldig skuffet når jeg så den boka. Veldig jeg må bare si at mens vi nå sitter her, så daler snøen ned i resten sånn Skomakergata-stil nå. Jeg ser at det kommer en skikkelig snøbygge. En skikkelig sånn Østlandssnø. Østlandssnø. Da vi var små. Ja, det er det. Det kommer ikke sidelengs, det kommer ikke virvler. Det bare dette. Ja, det gjør det. Så koselig. Så det litt morsomt da, jeg driver og rydder om dem. Ja. Og så skulle vi skal ha på dagsenteret til fredag, så skal vi ha juleverste. Og så sier jeg at nei, jeg skal kjøpe det og det, så jeg vet hva, så jeg glemmer det. Jeg har så mye sånne ting, det går an for å bruke litt av mine ting. For det er så mye. Og så var jeg inne i den hylla, og så fant jeg plutselig så bare dukket det opp noen mønstre på en jakke med Pryggyntgarn. Åh, den var fin. Ja, og den har jeg egentlig plukket til meg fordi at den har jeg lyst til å strikke til mamma, for han ønsker seg en jakke om vinteren i stedet for dressjakke. Mm. Så vil han ha en golfjakke, ja, eller sånn røkejakke. Mm. Og dette her er jo akkurat den type jakke, så tenkte jeg, åh, der fant vi den. Kan hende at passformen annerledes enn det vi tenker i dag, jo? Ja, men nei, egentlig så er denne her veldig grei, for den ser veldig bra ut. Ja. Den ser veldig fin ut i fastform. For den jo egentlig en helt isydd arm, og så det sånn V-utringning på den. Og nå snakker vi enkeltmønster, liksom et ark, ja. Sånn som man kjøpte før. Sånn som man kjøpte før, det heter 904S. Ja. Det var solgt av Sandnes. Mm. Og den heter Senior. Ja. Det er størrelse 52, og det er garnforbruk 10 hekto. Ja. Så det her var litt sånn der. Litt gøy å finne gamle ting. Og ramlet det ut en bok fra 19, jeg tror det er tidlig 60, sent 50, tidlig 60. Forsiden er borte, så helt sikkert vet jeg ikke. Det er ikke så lett, det er liksom ikke noen anbefaling. Alle kan liksom ikke finne akkurat den boka, men de kan jo finne gamle bøker. Det kan de gjøre. Ja. Og det var litt morsomt, for jeg fant en helt annen type felling. Den der skal vi ta bilder av. Ja. For den der er ordentlig skulder morsomt. Skulder og armfelling på en helt annen måte. Ja, det er helt annerledes måte å strikke på. Ja. Og det var litt sånn der. Hva heter bladet? Alt for Nei da. Jeg vet ikke hva det heter. Det er uten omslag. Det er uten omslag, så jeg aner ikke hva det heter. Det er fra baby og dame herre. Ja. Så dette her er veldig. Du, sånne skatter ligger det i mange hus. Ja, jeg tror det. Ja. Det var litt morsomt sånn nostalgi da. Ja. Så kjøpte jeg tidlig i høst, så kjøpte jeg strikk med glade farger av Gerd Augestad.
Det er mest kauni. Og det jo et garn jeg superglad i. Jeg har så vidt startet på den genseren der. Den rosa genser som heter Edith genseren. Den har jeg så vidt startet på for å se hvordan den blei. For jeg har valgt da tynn alpaka silk fra Drops. For jeg vil ha en tynn genser. Men de strikkes på tjukke pinner. Og de blir litt rufsete, så de kan du strikke på tjukke pinner. Og der kommer vi jo litt over i tankegangen det neste. Ja, og dette at du ikke strikker av ull, vi har sagt det mange ganger, vi kan gjenta det igjen. Hvis ja, noen det tåler ikke. Janne tåler ikke. Nei. Og her er det ikke snakk om å bare vende seg til, det snakk om utslett. Ja. Det bare så det nevnt. Så ja, det ikke noe vits i å tenke noe mer på det, men det jo ikke så mange som er, som er veldig. Derfor så kan jeg børste alpaka, den merker jeg egentlig, jeg kjenner, jeg ser så vidt at jeg blir litt rødflammete, men ikke mer enn det. For angora, det går. Så, men og da, derfor tenkte jeg at nå skal jeg prøve den. Så ja, den strikker jeg nå i det. Det var en flettemønster strikker. Ja, det elsker jo flette, vet du. Ja, det jo mer avansert, jo bedre. Og her er det, jeg synes egentlig det at denne boka er så fin. Jeg tror ikke jeg har bladd i den en gang for det. Vet du, det er litt over den hestegenseren som det er så innmari mye spørsmål etter. Og her har du traktorgenseren til voksen. Du, det kunne kanskje vært noe. Første boka, den kom jo til barn. Ja. Så barnegenseren også står jo her. Er det ikke sånn genser med ballerina-mønster på? Nei, det ikke det. Nei, kan vi ta opp. Vi kan tegne det, vet du. Ja, det kan vi gjøre. Det kan vi ta i en annen episode. Så her synes jeg det var så mye. Det var litt mer for barn i denne her enn det var den andre. Den andre er mest for voksne. Men jeg har begge to, da. For jeg synes du har blitt. Ja, jeg har sett første boka hennes, men jeg var ikke klar over at det var kommet en til. Så det, den synes jeg var veldig fin, altså. Den likte jeg godt. Og så måtte jeg jo, jeg kunne jo ikke gå forbi Ego-strikk. Nei, det navnet på forfatteren lover jo godt. Lene Holme Samsø. Fantastisk forfatter med lager delikate, kanskje litt avanserte mønster. Men det er så mye fint. Det er så mye fint. Og etter den boka i fjor, Kjærlighet, jeg bare koser meg med den boka. Det er jo så mye lekkert inn i. Og nå begynner jo barnebarna mine, og de har nok av det som er der. Så det blir jo ikke noe strikning til det. Men det er sånn, nå kommer jo da en ny type da, fra Dahlia og disse andre, så kommer det en ny. Nytt garn? Nytt mønster. Helt løvemønster, det er jo veldig inn. Jeg sitter jo her og strikker løv faktisk, akkurat her, akkurat nå. Så den kommer, den går litt mer på skrå, den der som er her. Ja. Her har du altså helt tjukt garn, vintervarm, som er en fint plagg. Du har et sjal. Ja, kan man aldri få nok av. Det var litt fint, sjalet der. Synes jeg var fint. Jakke. Og her har du Ella, kardigan. Kardigan, ja. Og der kommer jeg igjen med de bladmønstrene sine. Hun er egentlig ganske kjent for de bladmønstrene. Men det er jo så fint, og det er fine votter med blomster på. Ja, den der var fin. Den, Og her er det, altså, skal vi se, og så er det genser i patent, halvpatent. Den også var fin med raglinefelling, og det synes jeg var litt fint, litt annerledes. Og så er det jakke i struktur. Og så er det tynn jakke i alpaka. Og så er det Kyoto. Det er fransk inspirert, sikkert. Ja, det er bare fletter. Hele genseren er fletter. Og den falt jeg for da. Ja. Der er det mye mønster. Hullmønster, ja. Struktur, masse struktur. Fin jakke. Litt sånn, det er litt din type, den jakka der. Ja, den var det. Ja, litt sånn si lang jakke. En helt enkel rillestrikket genser. Den er strikket frem og tilbake, for den er sydd sammen. Det er både litt enkle ting og litt vanskelige ting. Nytt sjal. Ja, sjal er bra. Og her er det jakke. Den var fin, ja. Den har jeg, tror jeg, sett. Med løvemønster. Med løvemønster, ja. Mm. Og her er det samme i genser. Og så er det en annen genser med fletter. Den er jo, det er mye sånn som er moderne nå, da. Ja, det er veldig mye moderne. Men jeg synes du har samlet det veldig bra. Ja. Her er også fletter. Og her er jakke.
Og ja, den har jeg begynt på. Oh, ja. Og den har jeg strikket en god del på. Akkurat. Så jeg har deltatt armene, men strikket overfra og ned. Mm. Og det også løvemønster. Men de går litt på skrå, de der nederste, så de litt annerledes. Ja. Her ser du hvordan de blir. Det noe høl på utsida, litt sånn skyggevirkning. Ja, og den strikker jeg altså i, skal vi se her, den har jeg her. Den strikker jeg i en droppskarn, for jeg vil ha den tynn. Og det i alpaka silk. Ja. Så skal jeg prøve det, for det er den alpakaen som jeg kanskje tror jeg går. For vanlig alpaka, det går ikke. De stikker så, og jeg blir så flammete, rødflammete, at det går ikke. I cherise. I cherise. Som alltid. Typisk meg. Ja, ikke bare jeg som strikker flere plagg i samme farge. Så genser med litt mønster på. Ja. Mm-hmm. Og den boka her, den er absolutt, skal kjøpe en bok. Så skal man kjøpe bare én bok, så må det bli den. Så må det bli den. Ja. Men det er jo ingen som kjøper bare én bok. Nei, det er ikke det. Kanskje noen som ikke det spør seg litt økonomisk da. Ja da, ja. Så, men jeg har jo ønsket meg Hestnes-boka til jul da, så den får jeg vel regne med. Den. Så kjøpte jeg familien, det er nummer 15 i juli. Og der er det også en hekla jakke. Det bladet her kan bestilles. Alle blad kan bestilles. Alle familien kan bestilles. Ja. Og det er nummer 15, 24. juli, og her er det hekla jakke, og det er så sjelden at det er hekla jakker, det var derfor jeg tok med meg. Mm. Og den er i litt mønsterhekling. Mm. Og det er litt morsomt at de kommer med noe sånt. For det er jo vanvittig mye strikking. Heklinga, vet ikke om det skjer det nå på heklefronten? Det går mest i gamle mønster, for det er veldig lite. Ja. Så jeg begynte å lage litt heklemønster, og jeg ser jo det, at de bare kaster seg over det. Ja. Men det går jo mest på duker da. Kan hende at heklinga kommer mer og mer etter hvert som strikkinga har satt seg? Ja, det kan hende. Folk vil jo, de som har drivet med strikking noen 2-3 år nå, som har vært nybegynnere, de vil begynne å øke kompetansenivået sitt. Så ja, de vil gå opp i kvalitet. Blir stive skuldrene, så må de hekle litt. Så må de hekle litt, ja. Så den, det anbefaler jeg, den kan vi ta bilder av og legge ut. Mm. Og så er det altså litt sånn morsom sak, fordi at veldig mange sier til meg, corner to corner, det er en ny teknikk. Mm. Og det er sånn, nei, sier jeg, det er ingen ny teknikk. Det er en gammel teknikk, som vi har hatt i mange, mange år. Og nei, det er de ikke enige i. Men så sier jeg, nei, men det er fint. Her har vi altså familiens store håndarbeidsbok. Den er altså, skal vi se, utgitt. Skal vi se. Den er annet opplag i 2014. Mm. Første opplag, det kom ganske tidlig, men jeg er ikke sikker på akkurat når. Og hva er det her? Voilà. Ja, der er corner to corner. Sammen med masse andre. På side nummer 96. Mm. Der står corner to corner, sammen med mange andre hekleteknikker. Ja. Så går jeg videre i arkivet mitt. Og så finner jeg også en amerikansk bok. Den er altså utgitt i, skal vi se. Det var jeg fant da. Den er copyright i 1998. Mm. Åh, hva treffer man her? Jo da. Her treffer man corner to corner i blomster. Med vanskelig på en måte, med mange farger. Ja. Nettopp på det nivået som jeg hekler. Mm. Så det at det er en ny teknikk, det er nå herved motbevisst. De som har hørt på vårs, de har jo hørt mye om teknikken. Jeg ville tro at kanskje mange hadde ikke opprøvd den enda. Det er en egen spesialepisode ganske tidlig. Mm. Med corner to corner, ja. Ja, så det går an. Der ligger jo link til bloggen min med hvordan du hekler. Ja da, så der er det alle muligheter for å gjøre et lite forsøk uten å gå rett på sånne vanskelige tepper. Da. Så det er litt spennende i forhold til det. Så det er liksom det jeg har drivet med om dagen nå, så er det å rydde i bokhylla mi for å kanskje bli kvitt litt, men Flere plass til mer? Enormt. Ja, men jeg må ha en bokanbefaling, ja. Det er fra biblioteket. Vent, det blir kanskje to. Nei, det blir en. Og det passer bra til det temaet fiber. Og det er to damer som er så energisk opptatt av ull at du kanskje vil irritere deg litt også. Men strikk med norsk ull, som er sluttresultatet av et prosjekt, et forskningsprosjekt, som heter KRUS. Ja.
Og de som har gitt ut boka er Ingunn Grimstad Klepp og Tone Skårdal Tobiasson, og de er ingen hvem som helst innenfor fiber og tekstilhistorie og mote og design og alt sånt. Og ja, den her boka har jeg har lest litt her og litt der, så det er jo rett og slett, det er mye informasjon her da, rett og slett om hvor, skal jeg si, hva slags ull som er brukt i forskjellige merker av garn. Hvorfor sånn og ditt og datt, masse sånn på en måte fakta. De går jo dybden på ulla, og det kommer jo ja, ikke vi til å gjøre. Nei da, men har samtidig så har du også mønster, skjønner du, for eksempel ganske langt. De starter med den groveste ulla, ja. Og så helt på slutten her så er det for eksempel finull. Det er et mønster på et hefte fra, altså mønster på et hefte, mønster fra et hefte som jeg har sett ellers også. Som er, og der står det for eksempel på toppen her at finull fra Rauma Garn, fra Crossbreed, eller crossbred, er ikke så høstull. Altså du på en måte får høre hva slags ull. For når på året han for vårull og høstull. Ja. Og den boka, det er en sånn bok som jeg liker, som blander mønster og informasjon. Ja. Synes jeg er kjempespennende. Og den anbefaler jeg til alle som er litt mer enn interessert bare i akkurat å strikke og bli ferdig på en måte. Ja, for det er jo... Og måtte liksom bytte garn til billigste. Det her er ikke nødvendigvis billigste garn, men det er heller ikke det dyreste, for Rauma-ullen er jo, finull er jo ikke dyr. Nei, den er i teorien ikke dyr, nei. Og så er det jo også noen som farger sånne ordentlige 100% ull, for eksempel hun Laila et eller annet i Værbitt, som er en sånn moderne, hvis man vil ha andre farger enn det som er i vanlig butikk. Men denne boka her synes jeg er fin. Jeg har ikke lest sånn alt, men jeg sitter bladd litt sakte igjennom. Mange fine mønster og masse fin informasjon. Så det var forordet. Jeg ble sittende og leste mest om forordet og innledningen, mener jeg. Hvor det står om hvor mye, liksom, eller egentlig hvor lite av ulla som brukes til klær, ja. Ja, for vi har jo, det er jo kjøttet vi produserer ja, med sauene. Og vi har jo sauer, men de tover så fælt. De går jo med sånn ullfrakt nå. Det er vanskelig å bruke den ulla, men altså det er interessant å høre om forskjellige ulltyper og sauer og det hele tatt. En flott bok som jeg vil anbefale. Den er vel gitt ut i år. Ja, for jeg har hørt litt via Norsk Husflidslag har jo kjørt i forhold til veldig prosjekt rundt det med norsk ull. Det er jo det som går nå. Er det noe jeg unner virkelig, altså, så er det liksom finulla og disse her er litt sånn tradisjons... Ikke bare dette her det alpaka suri eller hva skal jeg si, skappelgarnet, for om det er greit, men at det kan være at folk kan få litt øynene opp for det som har vært der hele tiden. Begge deler. Ja takk, begge deler. Ja. Og Rauma er jo... Jeg tenkte litt på det der at jeg har jo vært så fascinert av alpaka, og det er som en slags nesten forelskelse, men jeg er jo på en måte gift med Rauma, hvis du skjønner. Ja. Altså det er jo Rauma du kommer tilbake til, finull og dette her... skikkelig ullgarn, i hvert fall for meg som ikke, jeg har ikke noen allergier mot ull. Så sånn det er jo de plagga jeg kan ta fram etter 20 år, og de er like fine. Ting som mamma har strikket generasjoner før også. Det er jo noe å tenke litt på. Og der kan vi jo begynne med, Rauma i forhold til at Rauma bruker jo norsk ull. Ja, og det er jo ikke alle norske, til og med ikke viking med norske flagger på. Nei, bruker norsk ull. Og det som er vanskelig er jo det at det er mye ull i Norge, men det er ikke alt som er like god kvalitet til å kunne bruke til klær. Det er jo første prioritet. Ja, for en ting er jo fiber, på en måte, hvis den tenker klær, men nå tenker jo vi fiber til all mulig slags interiør, ja, alt, klær. Ja, alt tenker vi jo nå. Ja, bare sånn at det er nevnt, at ikke vi bare tenker liksom kofter eller... Nei, vi tenker jo alt ja. Vi nå. Ja. Og da er det jo veldig store forskjeller, fordi at ull brukes jo, altså det brukes til strikkegarn, og det brukes til ferdige, det veves jo, det lages vaddemel. Mm. Det veves ikke, vaddemel er jo ikke vevd. Ja, det er vel tova? Det er tova, ja. Mm. Og så har du vevde ullstoffer. Det er litt morsomt det der, fordi at i utlandet så kaller de, altså, de har et ord som heter velur. Mhm. Det, hvis du sier velur i Norge, så hvis jeg sier velur til deg, ja, så tenker du på duker og sånne greier som ligger på bordet, regner jeg med? Ja, ja? Ja, gjør noe det, ja. Men velur for meg, som da er fagutdannet i det her, det er faktisk et møbelstoff. Ja, sånn sofa. Ja, den er jeg med på, ja. Ja, det er velur i Norge. Ja. Så, men danskene kaller det altså, de kaller det velur. Og det har jo vi importert i Norge.
til å hete det, er jo helt feil. Fordi at det er jo ikke det. Og de kaller det jo vevd velur og nervøs velur. Ja, nervøs velur, vet jeg. Ja. Og da er det sånn der, det heter jo nervøs genille. Ja. Fordi det er jo strikka. Ja. Så det er jo genille. Så her er jo masse sånn der faguttrykk som du kan bare dra deg langt inn i, men vi skal ikke gjøre det nå. Nei, vi får holde det. Men det er liksom en sånn tankegang i forhold til hva er det språket vi har, hvor skal vi holde. Så jeg synes det er viktig at vi beholder språket vårt på våre fibre ja. Og våre stoffer. Det synes jeg er kjempeviktig. Mm. Der er jeg den særbiten da. Så, det er jo også sånn når du, hvis du begynner å høre andre, altså utenlandsk, så kategoriserer de ull etter sånn sport, weight, lace ja, eller sånn ja, DK. Ja. Jeg vet sånn litt hva det men jeg har ikke brydd meg om å lære det så mye, for jeg bruker stort sett ull som jeg bestiller med norsk språk. Jeg ser på antall meter og vekta på meteren, ja, så har jeg, da har jeg en fremme. Så jeg ser ikke på det om det er hva slags type worsted eller hva det er. Nei. Nei, jeg bryr meg ikke noe om det. Jeg ser på lengder og sånne ting, ja, og da vet jeg hvilket fiber det er, ja. Og da vet jeg hvordan, hva slags garn det er. Mm. Så, men hvis vi tenker for eksempel, altså ull er jo kanskje det man assosierer mest med strikking. Ja, det, i Norden så gjør vi det. I Norden, eller ja, kanskje med, enda mer i Norge. Men de som hører på vars vil jo sikkert assosiere ull mest med strikking. Ja, det tror jeg nok. Mm. Mm. Så hva kan man si om forskjellige... Du har jo vanlig ull. Det er forskjell på ull, og alpaka er jo et lamadyr. Og det er jo ikke ull. For det er faktisk hår. Ja. Og det må vi skille. Det visste ikke jeg før du fortalte meg det her en av de første episoderne. Det er jo, ull er jo også hår. Men ull har en... Det er mer en pels, ja. Fordi at når du ser på en ullfiber, så er den krøllete. Mm. Men alpakaen er mye... Den ligner jo som på langhåret av sjefebikkje, ikke sant? Mm. Den er veldig lik. Denne er jo ekstremt glatt. Strukturen på fibrene der, da. Ja. Mm. Og det, så du kan tove alpaka, for det krymper. Men det vil ikke krympe på samme måte som du gjør med ren ull som ikke er supervarsbehandlet. Mm. Det oppfører seg helt annerledes. Mm. Og så har du jo alpaka i kontra ull, så er alpakaen død. Ja. Du prøver å ta et liten bit med ulltråd, og så dra den ulltråden, se hvilken spenst den har, gjør det samme med alpaka, så skjer det ingenting. Og dette har jo noe å si da når du strikker. Med du strikker det. Ja. Og det er det folk der, vil vete da. Det er der du kommer opp i en sånn der litt problemat, fordi at det er mange som sier, ja, men det blir så stygt når jeg strikker alpaka. Mm. Ja, det blir det. Mm. Fordi at den er død, og når du får stima den, eller bløter den opp, så retter det seg. Mm. Men det vil jo likevel ikke legge seg så fint, for eksempel i en kofte da, det som er så moderne nå. Som en ull, nei. At ulla vil liksom, hva heter det, blomstre. Ja, liksom, den er mer. Den vil fylle seg ut, legge seg tettere, finere, jevnere. Det kan du kjenne forskjellen. Ser du jo med en gang. Du ser det, ja. Men du har en annen ting som går på at når du supervårsbehandler ulla, ja, for det er jo alt, veldig mye som... Det er plastikk. Ja, det er det man helst ikke vil høre. Supervårs er plastikk, og det vi helst ikke vil høre, og det er sånn der veldig enkelt greit. Det er litt mer avansert enn det, men det er veldig enkelt forklart. Ja. Det er plastikk. Ja. Og hvis du tar et nøste med finull, og du tar et nøste med et ull som er supervårsbehandlet, så klemmer du sammen supervårsbehandlingen, og da blir neste, eller det garnet med supervårsbehandling, de to likt. Så vil du se når du slipper opp igjen at finulla spretter helt på plass igjen med en gang. Mm. Det gjør ikke den andre. Mm. Mm. Det må jeg prøve. Der kan du skille de to typene. Veldig klart. Ja. Men det kan bomme da. For når du har merinoulla så er den vanskelig altså. Ja, den er litt mer. Den er veldig vanskelig. Ja. Ja. Og hva er merinoull da? Det er en sau. Ja, det tok lang tid før jeg skjønner. Jeg trodde jo det var en sånn lam på en måte, for ull er jo også både lammeull og voksenull, holdt jeg på å si. Og det finnes en, så de som har merinoull, så er ikke det norsk ull. Utenom en produsent, ja, det må vi si. Leine Marino på Kvam, han har norsk ull. Norsk, ja, merinoull. Merinoull. Han har merinosauer. Jeg har nesten ikke under at han har fått det. Og han har faktisk også nå fått et nytt garn.
Ja, nå har han fått supervarskeren. Har han fått det nå, ja. Vi hørte jo, jeg hørte han på festivalen, og da var det noe han jobbet med. Ja, jeg fikk e-post på det nå for en uke siden, eller sånt, tror jeg. Akkurat. Da var garnet kommet. Ja. Så nå har han fått supervarskeren. Så det den eneste merinoen som i Norge. For ellers merino litt sånn utskjelt for dette her halen de driver av skjærer og sånn. Ja, det gir rumpa, baksida rumpa på grunn av dyr og alt mulig rart, så det. Men det, der det en sånn der, det synes jeg vi skal ta med, for den synes jeg litt skremmende akkurat den der. Fordi at det noen gårder som har blitt lagt ut på nettet, at de driver med det der. Nere i Australia eller Sør-Afrika. Og så viser det seg at den ene gården, den har tatt tak i det, og nå gjør ikke lenger, men den blir fortsatt uttenkt på nettet. Mm. Og det litt skummelt, vi må tenke oss om, hvis det noen som gjør noe sånt, så må vi ikke henge ut enkeltpersoner eller enkelt ting, fordi at det kan bli bra igjen. Kan kanskje se litt på datoen, det ikke alt som sånn som det var. Nei, og det litt sånn skummelt, ikke gjør noe sånt nå, hvis ikke du vet at det foregår per i dag. Ja. Så, og det er jo merinoen er jo da den bløteste ulla vi får. Mm. Ja, og den er jo veldig... Baby merinoen brukes jo da under halsen, ulla under halsen og under magen. Den brukes i babygarnet. Mm. For det absolutt den bløteste ulla du får. Ja, for her er det snakk om sånn kløgrad, holdt jeg på å si. Det er en sånn, hvor mye fibrene stikker ut i alle retninger. Ja, og så er det noe med, og så har det noe med lange og korte fibre å gjøre. Mm. Så hvis du har... Hvis du begynner å se på da den norske ulla, finulla, så har den lange fibre. Den stikker, og den holder lengst. Ja, for kvaliteten blir bra når det lange fibre. De tåler mer slitasje. Så det en sånn hovedregel, som egentlig folk ikke liker å høre, tror jeg. Jo bløtere ulla jo mindre holder den. Ja, for... Det er jo ofte sånn at man vil, jeg jo litt sånn, altså jeg går inn i en garnbutikk, og så blir jeg stående og klemmer på det bløte garnet, og blir helt sånn betatt på en måte. Det jo litt synd da, når man vet at det ikke... Når man vet at det ikke det beste. Ja, de her skappeljakkene mine, og de er jo ikke så fine i formen, men de jo som en omfavnelse å ha på, og varme og lett og gode. Ja. Men de vil jo ikke, det på en måte ikke... Det er ikke noe spenst i de da, for å si det sånn. Og man vil jo merke at det siger også, og det bør man tenke sånn. Ja, og det, så en episode vi hadde hvor vi satt med ufor, så satt Mari Jensen, som har vært med i noen episoder, og prøvde å skulle sy... I alpakajakka, Og det, hun skulle gi bort henne og sa, jeg strikker aldri kofter i alpakka mer, jeg skal sy og lage knappestolper, fordi det sklir bare unna, det er på en måte ikke noe, det blir ikke fint. Så man, og nå har det jo vært, mange av disse her koftebøkene er jo fulle av alpaka-anbefalinger. Mm. Det er litt rart. Men det er kanskje det at folk vil ha det myke, da. Det er jo det de vil ha. Ja. Og så skal de ha den dyreste alpakaen. Ja. Men de skal ha norsk ull. Ja. Det er sånn her, hvor kommer alpakaen fra, du? Ja, for det er... Vi har fått et nytt fylke i Norge som heter Sør-Amerika. Vi har lama faktisk borti Hage her, men nei, det er klart det er sør-amerikansk. Men så har du noen fine blandinger der, og da snakker vi litt... da får du det beste av ull og alpaka. Kanskje 60% ull og 40% alpaka er mye brukt. Da får du mer, og da får du mer den ullbiten tilbake. Ja. Da får du litt av begge kvalitetene. Men det ofte de garna der har litt... Er litt nylonforsterket? Ja, hvorfor det? Fordi at det gjør det sterkere, for ja, nylon er jo lange fibre. Ja. Så da forsterker det garnet ganske mye. Mm. Jeg vet ikke om vi skal ta nylon, vi kan jo, det stod nederst på lista mi, for jeg liksom tenker ikke over det som sånn, men klart det Men du har jo ull som nylonforsterket, og det jo sokkegarn. Ja, sokkegarn, og så det er viktig. Så da husker vi over i det. Ja. Ja, for det, hvorfor bruker man nylon i sokker? For å forsterke det. Mm. Da legger man litt nylon utenpå fibrene, som gjør at det er vanskeligere å slite de. De ligger ytterst i det. Ja. Ja. For du kan produsere ull som har nylonkjerne og ull etterpå, eller at du har ullkjerne og nylon utenpå. Det varierer. Mm. Det har noe med slitestyrken å gjøre. Mm. Hvis nylon ligger ytterst, så er det sterkere enn det ligger innerst. Som vil være bra i sokkegarn. Ja. Ja. Mm. Og det er veldig enkelt forklart. Altså. Det er ikke noe... Det finnes sokkegarn uten nylon da. Det gjør det. Sterk er vel en av de. Det er vel den anbefaler. Det er ikke den nylon i dag? Er det det?
trodde det var lite. Ja, det jeg faktisk ikke sikker på. Jeg trodde det var ikke var nylon i det. Skal vi sjekke det? Google det? Kanskje du kan google det litt rann. Jeg skal ta og google det, for det, den der litt sånn... Jeg tenker jo... hvis man tenker sånn ren akryl, som liksom helt andre retningen, som står nederst på lista mi egentlig, så da jeg var i Italia, da hun også snakket om... nei, Italia. Der fant jeg jo nesten ikke garn, men da jeg var i Polen i høst, så fant jeg jo en garnbutikk, og typisk nok, så var det jo alt... Det var litt sånn alpaka silke, eller mohair og silke garn, like dyrt som her. Og så var det akryl. Det, jo, det ville jeg jo ikke ha, men det, det produseres en del da, og folk stikker litt med det. Det 20% nylon. Og der har du den blandingen da, 40% alpaka, 40% merinoull, og forsterket med nylon 20%. Ja. Ja. Og nylon, det en, nylon er en fiber som kom tidlig på, ja det var vel rett etter den begynte med olje, så kom nylon. For det kommer fra olje da? Ja. Akkurat. Og da kom akrylen, og det jo bare en litt annen måte å lage det på. Og så har de jo nå utforsket dette her videre i forhold til at de nå lager mikroakryl. Og det får du garn. Og det er veldig mange, grunnen til at veldig mange ikke bruker akryl, er jo fordi at det blir klamt. Ja, og fordi at du det får elektrisk hår. Og du får elektrisitet. Ja. Det er jo de to største bakdelene. Mm. Men når du snakker om mikroakryl, så har du ikke den statiske elektrisiteten. Mm. Bedre. Du kan, du kjenner det når du får strikka deg. Det helt annerledes å bruke. Mm. Hadde du trodd at den genseren jeg har på meg i dag er ren akryl? Nei, den var... Mm. Det er jo andre... Hvis man tenker sånn... Hvor dyrt og hva skal jeg si, luksuriøst det er, så har du jo sånne ting som silke og mohair og kashmir, ikke minst. Hva har man å si om de formene? De jo blandes jo med ull og bomull og alt det her. Men. Ja, og dette er jo forskjellige typer hår. Ja, det, det, det går type på, dyr også. Da, for, dyr, ja. Forskjellige dyr. Og du har jo... du har jo ja... Jeg sa det i sted. Lama? Og... Nei, ikke lama. Den, nei, geita og kaniner. Jeg må, ja. Ja da. Borte var det. Ja, det kommer igjen. Ja da, det kommer tilbake. Nei, for det er jo forskjellige, bare forskjellige dyr. Det er forskjellige raser som de bruker håret til. Du kan jo teoretisk sett ta langhåret av bikkje og spinne garnet det. Jeg har sokkere som er strikket i bikkjegarn, ja. Ja. Ja, moskus for den der. Moskus, ja. Det er jo kjempedyrt garn. Ja, men det er jo også det er lange fibre. Ja, og de er supervarme. Ja. Ja. Mm. Så det er jo pelsen til dyra som går ute. Det er jo den vi kler på oss. Ja. Fordi vi ikke har hår selv, så må vi jo, eller pels selv, så kler vi den på oss. Og mohair er geit, ikke sant? Mohair, det var det jeg skulle ha i stavet. Ja. Det er geit og kaniner. Ja, kaniner. Ja. Og det er litt sånn flossy, litt sånn... Det er veldig fluffy. Fluffy, ja, litt sånn det ligner jo litt på den der børsta og pakken som er nå, da. Ja. Det som irriterer meg mest med sånn type garn er at det gjerne flyr litt fiber rundt når du bruker plagg også. Ja, fordi at det korte fibre. Ja, og det henger igjen i bilen, på sekken, jeg ofte har på ryggen. Og så er det jo kanskje noe av det bløteste ullgarnet du får. Ja. Så er jo egentlig så er det jo regnet som ull. Det er regnet som pels. Det røyter litt, da. Ja, det røyter. Men det, det kan du gjøre noe med. Ja, det var vel noe... Hårbalsam i skyllevannet, så hjelper det. Mykner håret. Ja. Og det kan du bruke ballull. Eller putte i fryseren, var det? Putte i fryseren kan du også. Ja. Mm. De sier det, men det har jeg aldri prøvd også. Nei, ikke heller. Jeg har ikke prøvd noe av det. Men det er når du har den reine kanin mohairen, altså. Og... får den spinne sammen med litt kunstfiber. Den er jo så bløt, vet du. Mm. Det er bare helt sånn der, sånn der baby-følelse du får. Silke, det er jo... Silke kan være myft, og silke kan være litt hardt. Ja. Og hvorfor det... er det det? Nei, det spørs jo hva slags type silkeormer som har produsert det. For det jeg skulle jo... til å silke er jo ikke et dyr, men det er det jo. Ja, det er, lager seg et dyr. Ja. Men det er ikke på et dyr. Nei. Det lager seg et dyr. Så silke er jo kongkongen som puppa
det blir jo puppe, og ja. Det er jo det som er rundt puppa, mm. som de av ormen, som de bruker å spinne. Og er fra Kina? Eller Kina, Asia? Japan, Asia. Mm. Fordi at det er jo spesielle trær de henger seg i. Så silken er jo veldig dyrt fiber, men veldig, veldig gøyalt fiber. Ja, nesten litt sånn som lin. Den har vi forresten glemt å ta på lista. Silken er jo blank ofte. Du kan jo få matt silke også, selvfølgelig kan du få det. Jeg har noe av det. Grovsilke vev, ja. Det er jo ganske matt. Mm. Thai-silken er jo ganske, ganske blank, hvis ja. Du sammenligner med stoffer. Ja. Mm. Så den kan du jo få i alle, men silkegarnet er ofte litt blankt. Av de typen jeg har sett i hvert fall. Men er det liksom dødt eller levende, hatt jeg på å si? Det blir jo mer dødt igjen. Det dødt igjen. Ja. Ja. Det jo egentlig bare ull som silke er levende. Silke jo egentlig veldig vart for vann. Det må spesialbehandles for å tåle vann. Fordi ja, at, du kan ikke vaske det på... Nei, teoretisk sett skal du renske det. Jeg har vask også på lista her, for det er forskjellige fiber vaskes ja. På forskjellige måter. Ja. Jeg har for eksempel strikket et sjal i silke. Det blir jo sånn håndvask. Kalt ja, det blir vann, håndvask, kanskje. Ja. Så du, det er meget, meget sjeldent du kan vaske i silkemaskinen. Men det er jo en del silkestoffer, er jo veldig sjeldent du kan vaske, de skal renses. Så jeg fikk en gang en pyjamas laget av silke, det var da svigmor var på tur i Kina, og det er makan til svalt, men varmt plagg. Fantastisk, altså. Det blir ikke helt sånn alltid, jeg har strikket noe av silke, det er liksom ikke helt samme. Nei, det er ofte vevd som sateng også, så ja. Sateng vev i det. Mm. Og det gjør at det blir veldig varmt, for det er jo nesten dobbelt. Og denne her kashmir. Ja, det er vel kamel, er det det? Geit. Geit, ja. Kan du se hvor lite jeg vet. Kamel, går det an å... Ja, det kan du. Ja, det går kanskje. Ja. Ja, sikkert. Det går an å bruke. Men det er vel heller ikke noe slitstart akkurat, og veldig dyrt, så der er det vel blandinger man bør gå for. Ja, det er jo, men det er jo produsentene veldig flinke til å gjøre. Ja. De putter jo inn fibre som er holdbare for å få en større styrke på garnet. Mm. Det er jo det de gjør. Så... Men hvis man da tenker bomull, det... Bomull, den er jo absolutt ikke norsk. Nei, vi har vel alle lest Onkel Toms hytte, kanskje vi vet egentlig, når vi tenker oss om. Hvor ja. Fra staten, ja, så har vi vel, de fleste av oss har vel lest den. Men den fineste bomulla i verden, verdensledende, det er den egyptiske bomulla. Ja, den har den vi... Den er ingen som slår. Det er absolutt den fineste. Hva er det som gjør det? Er det klima? Ja, det er vel egentlig, jeg mener vi, når vi lærte det på skolen, for når jeg gikk grunnkurs på Søm, så sa de vel det at det var klima som var, den gangen sa de klima, men det kan jo hende det er andre ting, men den er veldig utrolig fin, altså. Myk og god. Mm. Så, og der er det jo forskjellige kvaliteter i bomulla, og jeg, der er det jo noen leverandører som er veldig gode, og andre leverandører som er veldig dårlige. Jeg har kjøpt noe bomull fra Manos de Uruguay, som Arne Skatvedt har, og det er det, du så på den, det er noe av det fineste, det er sånn fantastisk. Det er veldig annerledes enn hva skal jeg si, mer sånn vanlig? Ja, for bomulla kan du jo få helt naturell. Mm. Eller så kan du marsisere den. Ja. Marsisere den er jo egentlig lut. Lutbehandling. Det hørtes jo ikke bra ut. Nei, det er jo samme som hvitt skriveark. Ja, ja, sånn. Det er ikke noe forskjell. Nei. Det er jo, hva er vitsen? Det er styrken. Du øker styrken ganske betraktelig i forhold til at garn ikke... Morkner, det er jo det som er det største problemet med bomullsgarn. Fordi at vi i våre hus her i Norge har det for tørt på vinteren, så morkner garn. Og det ser en spesielt på hekla duker. Ja. Og det er litt synd. Ja, det er jo synd. At det blir sånn, men det er... For det er jo slitestert da. Ja, det er slitestert, men det er rett og slett for tørt. Ja. Så da morkner det. Jeg har lagd ting i ting som ikke er marsisert for 30 år siden, og det har jeg bare måttet kaste. Så jeg bruker ikke garn som ikke er marsisert. Det er mange som sier da at ja da, og da, jeg hadde en episode akkurat med den her i en butikk, jeg vil ikke si hvor. Det kan jo være her i distriktet eller på Østlandet. Ja, vi er jo litt forskjellige steder. Vi er litt forskjellige steder. Og så sto jeg der og
Og så så var det en kunde da, som ble forklart om mersisering. At det var sånn og sånn og sånn og sånn. Og så snudde hun ekspertrisa seg til meg, og så sier hun at jeg ikke sånn da, sier hun. Nei, dessverre, sier jeg, det motsatt. Åh, ja. Og da ble hun hørt, ja, men det har jeg blitt forklart. Ja, men det feil. Fordi at når du får mersisert garnet, så lutbehandles det, og da kan de gi opp i 60% større volum på garnet. Og det betyr jo at det mer luft i det. Og samtidig, hvis du bruker det til kluter, så tørker det fortere. Og den ja, skjønte jeg ikke. De blir jo nesten ikke våte. Nei, de trekker jo ikke til seg så mye fuktighet som det den umersiserte gjør. Nei. Men allikevel så vil det tørke fortere, for det mer luft i det. Mm. Så de klutene som brukes med mersisert garn, de blir senere sure enn de som har regn. Akkurat. Men de kan kanskje kjøre, det er jo mindre myk igjen, hvis man tenker mykt. Ja, så ja. Er det bakdelen. Så det spørs litt på, hva er det egentlig du ønsker å bruke det til? Ja. Det der det går på hovedsagen. Og jeg hadde et person som strikket en flaskefrakk, som mønstret er lagd i ull. Det står babyull på mønstret. Og vet hvordan de strikket det i bomull. Ja, folk har ganske råd til å bytte garn uten å tenke, tror jeg. Det er veldig fint det, men den får du ikke på den flaska. Nei. Fordi at det er ganske stor forskjell på babyull. Det var det jeg forklarte i sted. Babyullen, den er sånn at han strekker seg. Ja. Og så sa jeg at bomullet er død. Ja. Hva blir forskjellen da? Mm. Jo, det går ikke. Og på en flaske så skal det jo ikke henge og slenge. Nei, det skal sitte fast, og ja, det er jo rett og bra med vasker. Og da må det være elastisk, ja. Både materialet og metoden man bruker. Ja, for du bruker jo rett og vrange masker for å få elastikken. Ja. Men du drar jo nytte av ulla. Mm. Og det vil du jo ikke få på den flaska på den bomulla. Det er ikke mulig. Nei. Mm. Det er det samme som vi har dratt fordelen med å strikke det, kontra rett og vrange masker, kontra hekle. Mm. Så blir jo ikke heklinga... Den blir bastant. Ja. Så du kan ikke gjøre det samme med heklinga som du gjør med strikkinga. Nei, det var litt greit å vete. Så der har du også en fordel, eller forskjell. Og det er jo, vi kan jo ta litt sånn med toving også. Ja. Så går det jo på at hvis du strikker noe og tover, så krymper det mer enn du hekler og tover. Ja. Fordi at strikkemaska er enkel. Heklemaske er dobbelt. Ja. Jeg så det blir forskjell. Jeg har ikke så mye. Ja. Det blir forskjell. Ja. Mm-hmm. Så den krymper litt mindre. Mm. Heklinga krymper ja, mindre. Heklinga blir på en måte tettere. Heklinga er jo dobbelt. Ja, ja. Jeg har ikke tenkt. Jeg har i det hele tatt ikke tenkt sånn. Med på alt. Ja, den er... Det er jo en fiber til som kanskje er favoritten min, som jeg tror er favoritten til noen av ungene mine, for jeg husker en av de stod... Han er inne i kleskapet mitt og kjente på stoffet på et skjørt med viskose. Ja. Er det noe, men det er jo nesten cellulose, er det ikke det? Jo, ja. Det er cellulose. Det er jo liksom Skien by, et nøttskal. Det var i hvert fall, nå er det jo lagt ned i fabrikken, men det, høres jo ikke noe, altså, det er jo ikke skjørt av papir, men det, er jo, altså, det er fantastisk mykt naturmateriale. De sier jo bambus, og så sier de alt mulig, og så kaller de det. For det er ikke, det er, viskose er metoden. Ja vel. Mhm. Granfiber, bambus, det er altså melk. Det er altså det du bruker i prosessen. Så viskosen er prosessen. Så det heter egentlig viskose. Og det er faktisk også en verna måte å gjøre det på. Og derfor så burde det het viskose av bambusfiber. Ikke bambusgarn. Så det står på enkelte? Ja, det gjør det. Jeg har et nøste bort på her hvor det står bambus, ja. Og på toppen så står det jo det at det er antibakteriell eller noe sånt. Ja, det kan hende. Hvis du går gjennom en viskoseprosess, så er ikke det lenger antibakterielt. For den er borte. Den var der, kanskje? Den var der. Ja. Når bambusfiberen var en bambusfiber, så var den der. Men den går ikke gjennom en viskoseproduksjon og beholder den, altså. Mm. Det gjør den ikke. Og det står det jo et ganske stort stykke om på internett også. Så du kan lese om det. For det er feil. Ja, for her er det jo egentlig bare å si at folk må gå inn på nett og, eller bøker og lese mer på hver. Det er en fiber vi ikke har sagt noe om, og det er lin. Lin, ja. Det er jo kommet fra naturen, men ikke fra dyra.
Den kommer ner plantefiber det. Ja, plantefiber. Ja. Ja. Den är liksom upp och ner I popularitet, men det är ju kanske lite lite brukt. Det har det du som har sagt det, jag har det inte från mig själv. Den potentialen är där. Liten. Ja. Liten bruk. Lin var ju traditionellt producerat I Norge. Ja. I många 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 år. Ja, tapeter hade väl lin. Ja, ja. Ja. Så det har varit producerat och linduker är ju väldigt exklusivt ja. Ja. Mm. Lin, damask linduker ja. Mm. Och upptorkningshonklar. Ja. För att inte snacka om. Mm. Det är ju de bästa. Jag har lin jag. Mm. Jag bara fant I en gammalt sån där beredskapslager och de snappade jag till mig. Ja. Och det är I lin. Men då är det det att lin krullar sig. Det är kanske ja, det att vi har inte tid att hålla det fint. Men du kan ju bearbeta linen så att den blir glatt. Ja, så går är det också blandningar för exempel det här linegarnet och Ja, tillsammans, ja. Ja, och flera andra linor och så linne och då ja, det är blandat med bomull, det är fantastiskt. Deilig, så det vill vi anbefalla flera att bruka. Ja. Lin är trist att man ser att den fibern är likbrutt. Ja. För det är ett nydligt plagg att ha. Mm. Kostar kanske lite mer än bomullen då. Ja, men det är väl inte något särskilt dyrare än ull, hvis ni tänker. Nej. Men den då ska jag liksom bruka I sån den är tung och död. Ja. Tung och död. Mm. För hvis vi tänker så, hvis vi ska konkludera lite, vad passar till vad slags projekt? Alltså mönsterstrick. Hvis jag tänker fler farger så bör man kanske bruka ull. Alltså det bästa vill vara ren ull. För det lägger sig absolut finest och så får man ta graderingarna därifrån. Men du kan ju finst stricka en Marius genser I helt vanlig bomull då. Ja. Det går an det också. Ja. Men du måste beregna kanske anledes med störelse och pinner och Det har ju inte vi sagt någonting om här vad det gör men det blir för mig att ta in då. För att du är ju du har ju en sån där ändre textiler så må du vara du kan inte bara rätt och slett ta ja så den flaskefrakten är ett gott exempel på att du kan inte byta bara för att byta. Nej, för det blir helt fel. Och där har du också den där många utländska uppskrifter går på akryl. Mm. Då kan du inte bara byta det till ull, det blir fel. Mm. Fordi at akrylen fyller mye mer enn hva ulla gjør. Du kan jo bruke et garnnøste med 100 meter på ull. Mm. Du kan jo ha et nøste på 350 meter på samme I akrylen. Mm. Ikke sant? Og tenk deg forskjellen der. 350 meter på den ene og 100 på den andre. Det stemmer jo ikke. Nei, og det her også jo... Dette her med lengre... Og det her kunne vi hatt et eget... Når folk skal strikke, og man ser på strikkefastheten, for eksempel mer enn på lengden, det var også du har lært av deg, det meste jeg kan nå, I det siste jeg har lært av deg, der har det masse ting jeg kunne ha sagt. Altså, hvor, strikkefasthet, ja, det ekstremt viktig. Det var som jeg har fortalt I forrige episode. Jeg må altså på lerke fra 3,5 og ned til pinne 2 for å klare å strikke strikkefastheten. Ja. Og man bør sjekke sin egen strikkefasthet, og så bør man sjekke, for at den skal nok garn til det prosjekt man vil, så må man regne meter, hvis man bytter garn hele tiden. Ja, så du må vite hva du gjør, og det jo, det finnes jo omregningstabeller også, det jo det, som du kan benytte da. Mm. Men det som viktig jo å vite din egen strikkefasthet. Mm. Fordi at det jo, det sånn der, jeg leser noen ganger, så leser jeg at, ja, den liten I størrelsen. Mm. Ja, for hva da? Ja. Ikke sant? Det din strikkefasthet han for liten til, eller den, hva det? Og prøvelapper alltid lurt, for jeg veldig sjeldent gjør det. Men jeg vet at hvis jeg går ned en halv eller en pinnestørrelse, så blir det sånn ganske greit. Jeg går ned en halv uansett, fordi at jeg strikker løst. Mm. Og jeg la ut et bilde her om dagen. Det så jeg, ja. Putter. Ja, det var snitt. Det altså den underste puta, som 6 cm større enn den øverste, strikkes på pinne 3. Mm. Og den minste strikket på pinne 3,5. Så hvis man tar et mønster som man har lyst til å strikke, og bytter ut alt mulig slags, så må man vite hva man gjør. Ja, det må man. Og den adventstrikken da, som hun Vanja la ut informasjonen ganske tidlig, folk har meldt seg på og sitter klar nå, men hun måtte ut med en liten sånn, hun måtte liksom, unnskyld, hallo alle kjære strikkere. For det var så mange som var liksom, hva skal dere bruke? Var det stilte hun liksom. Og folk kom med så mye forskjellig I garn at hun sa, tenk dere om på en måte, pass på nå. For ellers blir det mange mislykka prosjekt. Ja, det blir jo det. Så det mange som måtte gå en runde og sjekke litt. Ja. Men nå nærmer vi oss avrundingen før vi skal legge inn et klipp fra kaffebrenneriet, tror jeg. Og vi litt sultne nå. Ja. Du skal snart kjøre nå. Ja, jeg må snart stikke. Ferja, vet du. Ja. Ja, men jeg har jo noe garn foran meg her som en veldig fin blanding av mohair og ull.
Og i tillegg er det farget av en dame som jeg ikke husker navnet på, så jeg kjøpte på mitt norsk strikkefestival. Men det er i hvert fall TV-spinngarn. Og dette her, nå, det var litt, på en måte litt feil at jeg tok akkurat dette nøst, kanskje fordi jeg har kjøpt på festivalen, men telespinngarnet er ikke mange steder man kan kjøpe. Nei. Fabrikken oppe i Svartdalen utenfor Seljord er jo et sted man kan kjøpe der. Og så har vi dette kaffebrenneriet. I Kristiansund. Vi burde jo vært der, vet du, og sitte der og spilt inn, men... Det får vi gjøre. Ja, det er litt langt å reise for deg, men, men det klarer vi en vakker dag. Men du får komme en tur til inspirerende hobby da, vet du, så kan jeg komme en tur ut til kaffebrenneriet. For hun garntrollet, som hun kaller seg, på Instagram og Ravelry alt, som, som driver denne butikken, Yvonne, hun har altså så mye fint garn, og hun stikker så mange fine modeller. Og det får man da høre om i dette klippet. Men hun driver en museumsbutikk, så hun har garn som man ikke finner overalt ellers. Ja. Du har Hillesvåg. Hillesvåg, og hun har telespinn, hun har Lofot Ulla. Hun har Volmeise, det er jo nesten ingen som har. Og så har hun Arvetta-garnet og forskjellige. Så hun har veldig mye forskjellig. Ja, den butikken bør man gå innom. Ja, den er ikke åpen hele tiden. På sommeren er den jo åpen sånn jevnt over. Ja. Men nå er det onsdager noen timer. Og så er det på lørdaget. Og så har hun strikkekafé annen hver uke. Ja. Mye fint altså den. Ja, den er så butikken. Fin. Jeg var der og holdt foredrag for noen år siden. Ja. Og den er kjempefint altså. Den har fått enda mer spesielt garn nå. Var det, ja. Mm. Så, men vi anbefaler at folk studerer litt videre selv og diskuterer litt og lærer seg litt av dette her. Så slipper man å gjøre noen dumme feil som irriterer og som koster penger og i det hele tatt. Det er enklere å strikke en prøvelapp på 5x5 cm kontra å rekke opp en genser altså. Ja, det er det. Det er det. Men du pakker sammen, du. Rekker du ikke maten heller? Nei, jeg gjør ikke det. Nå må jeg stikke, for nå er ferdig. Ja, men da får vi andre spise den maten din, da. Så får jeg spise neste gang. Ja, ja. Sånn ble det i dag, altså. Strikkinga først, maten etter. Ja. Takk for i dag, Janne. Takk. Takk for i dag. På kaffebrenneriet. Jeg har vært her før med opptaker, og alt det jeg gjorde av opptak ble for dårlig, fordi det var så mye folk. Så i dag har jeg kommet litt før. Hvem er det jeg står med her nå? Nå står det med Yvonne Kristiansen, garntrollet på kaffebrenneriet. Garntrollet på Instagram? Ja. Jeg leite etter deg til opptaket, og så oppdaget jeg at du hadde et sånt fint navn. Ja da, det ble underveis når vi begynte å ta inn garn på kaffebrenneriet. Ja. Så kom det navnet, for jeg var utkledd som en garntroll på en strikkehelg vi har, og etter det så har det blitt det. Ja. Jeg har jo sittet og kikket litt på nettet nå for å lese, for det her hører jo til Nordmøre museum, og jeg er veldig glad i museer, men også når du får en sånn lokal, et sånt lokale som det her, så blir man jo veldig varm om hjertet da. Kan du ikke beskrive litt hva det er bakgrunnen, eller da, kanskje ikke bakgrunnen, men kanskje mer med akkurat hva, hvordan ser det ut her vi står? Kanskje, ja. Det er jo mye gamle møbler som er en del av dem stammer fra gamle restauranter og kaféer i Kristiansund. Jeg har jo stoler fra gamle kafé i Kristiansund som var nedlagt i 6 eller 58 eller rundt der i hvert fall. Og dem har vi jo her. Og det er litt forskjellig av møblemanget, men de stammer og har en litt historie bak seg dem også da. Og så har vi jo kaffebrenneren vår da, fra 1870, som vi brenner kaffe, vardekaffen. Ja, og da ser jeg det står annonsert, nå har dere brent 17. oktober. Ja. Ja. Og da selger dere til det er tomt, og så brenner vi på nytt. Ja, så må vi brenne på nytt, for det er kun her du får den kaffen. For det er ikke bare et navn, liksom, kaffebrenneriet? Nei. Det er ordentlig? Nå er det jo flere som er inne i bildet her, nå når du har Nordmøre Museum, for plassen her heter jo Patrick Folkmar, Handelshuset, Patrick Folkmar. Og så når for 4,5 år siden begynte å skulle drive kaféen, da så opprettet jeg et eget AS, og da ble det kaffebrenneriet. For kaffebrenneriet har det hett på folkemunnet siden det var startet i 1999. Ja. Så da syntes jeg var på tide at det fikk navnet sitt som vi... De fleste sier når de skal på kaffebrenneriet. Ja, så det heter sånn ordentlig navn, er altså Handelshuset Patrick Folkmark AS.
Ja, det er Nordmøre Museum sitt. Nordmøre Museum. Og så er det jeg som leier med innbo, og det er da som, ja. Som heter Kaffebrenneriet PV AS. Ja. Ja. Men en forkortelse også for Patrick Folkmann for å beholde litt av den, ja. For når jeg sier strikkekafé, så er det bokstavelig talt både ordentlig kafé og ordentlig strikking på en måte. Det, så det er ikke sånn kafé for anledningen. Her er det... Her er det strikking, ja. Og vi har, det ble jo... Det er jo min store hobby og lidenskap har vært, da. Så, når, så det begynte jo å komme inn litt mer og mer garn inn i hyllene her, og først med helnorsk garn, og som ikke er andre plasser i byen. Da. Ja, for hva har du i hyllene her da? Så det det startet med, det var jo egentlig fra Hillesvåg. De har jo maskiner, de bruker jo like gamle som kaffebrenneren vår, så det er jo litt artig. Ja. Det var et gammelt firma, men har veldig bra ullprodukter da, ullgarn. Du er den eneste forhandleren her i området? I området her så er jeg vel det, ja. Og det var dem, og så var det fra Leine Merino. De har Merino ull, begynte med, og så var det Telespinn, fikk jeg lov til å ha. Ja, det er også et garn du sjelden finner i hyllene og sånn. Ja, de er en ganske liten... Ja, spinner jeg egentlig, så det er, mens jeg er jo ikke noe stor i en garnbutikk eller sånne ting, så skulle jeg få lov til å ta det inn. Litt kresende på forandre, ja. Ja, ja, det er, ja, det er det. Ja. Så jeg spurte pent om å få lov. Ja. Det, så det er så startet med, men ellers så har det jo kommet inn flere garntyper, og det er jo neste som kom, det var jo Nittmy. Det er jo en trønderdame som har. Både garn og designe oppskrifter. Og, men i Norge da, så har vi jo ikke alle garntyper, eller vi lager ikke selv i Norge, så da måtte jeg prøve å gå litt lenger ut, da, for da mangler jo sånn som en del merino-ull og, ja, og alpaka. Og da var det jo egentlig ikke så vanskelig. Da ble det til Danmark. Og det er Phil Colana, en veldig stor leverandør, men vi er vel kanskje en til forhandlere i Norge. Ja. Ja, for du har på en måte litt annet garn. Det er kanskje det som gjør at jeg blir dratt hit. Det er det nok, kanskje, ja. Altså, ja, og så det er masse fint. Det er så fint å se måten du har stilt det ut også. Det henger og... Ja så, blir det et blikkfang med det samme du kommer inn døra, og så får du jo den farge... Rike, ja, godbitene rett i, fremfor det. Og så har du vært veldig flink til å strikke opp ting også, fordi her henger det mye fint. Ja, modellen som henger, det er vel stort sett jeg selv som har strikket, ja. Ja, og alt dette her kan man finne på Revelry og Instagram? Ja, Revelry ligger i hvert fall alle modellene mine da. Jeg var her en gang og fant ikke helt ut av modellene. Du var ikke på jobb da, men jeg har jo skjønt etterpå at det er jo ikke noe problem å finne det, hvis den bare vet... Vet hvor han er. Og så lukter det så godt her. Å, herlighet. Ja, nå har vi på å steke kanelboller til en dame som kommer på strikkekafé. Ja, for her, nå blir det fullt hus. Om en halvtime nå, så begynner det å sige på sikkert. Ja, det blir det nok. Hvor lenge har du holdt på med strikkekafé sånn? Jeg begynte, skal vi se, jeg startet her i mars 2013, jeg tror på mot jul det året, så begynte jeg med strikkekaffe. Anna hver uke allerede da, eller? Nei, det var ikke så ofte. Nei. Nei. Men det begynte litt mer etter hvert som jeg begynte å ta inn garn året etterpå. Men nå er det, jeg tror det er mange av de samme folka, jeg har jo vært, ikke så veldig mange ganger, men sist jeg kom, så kom jeg litt sent, fordi jeg måtte noe annet først. Og det var ikke noe god idé. Det var jo nesten ikke sitteplass. Nei, det varierer fra, ja, når jeg startet så var vi jo rundt en 25. Maks liksom 25, men nå året etterpå, så da var det nesten som det eksploderte i strikke, ja, verdenen. Så da, så nå er vi, ja, fra 25 til 50, borti 60 har vært også. Og du trenger ikke å ha noen spesielt sånn, attraksjoner heller, liksom. Det er å åpne døren og si nå er det strikkekafé, så kommer folk. Ja, det gjør de. Så nå har jeg lagt noe sånn at, at det er annen hver torsdag, sånn at folk kan vite hva tid det er nå. Da. Ja, det er smart. Ja. Så jeg har legget lokalene mine selv fast noe frem da. Ja, for jeg har litt utleie heller, sånn at, ja.
Men om sommeren er det vel mest turister her, vil jeg tenke, for det er jo, ligger jo liksom i sammenheng med de gamle fiskebryggene og så mellomverftet her. Og ja, sommeren, og, ja, for da har det jo åpent hver dag, 7 dager i uka. Ja. Og da er det stort sett turister som er her. Kjøper de garn da? Det gjør de også. Ja. De er interessert i det også. Så ja. Det. Men det er jo spennende, så er jo kanskje sånn, når vi er ute og reiser selv, så er vi ute etter å finne, ja, finne litt annet. Ja, og det vil jeg tenke at jeg har jo nylig vært i Polen og Tyskland, og i Polen fant jeg vel bare akrylgarn for det meste. Ja. Det var ikke så veldig stas, egentlig. Nei. Det har du ikke her. Det har jeg ikke her. Jeg, ikke en blanding engang. Du har noe sånn Lofotengarn nå, har du ikke? Ja, i sommer så var hun som drev Lofotengarn i Kristiansund. Og da tok jeg kontakt med henne og spurte om jeg fikk lov til å ha hennes garn også. Hva er det du selger mest da? Mest er ask, og, eller ullgarn egentlig da. Ja. Det er ask, og så har du det fra Filcolana sitt garn, ganske mye til lammeulv. Og nå har jeg jo den der Ingen Dikkedarer genseren som er så populær, så den, og der har jeg jo også garnet, vet du, så det er Nina og Tilia i den blandingen, så den går det veldig mye av. Du har jo dette her Vollmeisegarn også, det har jo jeg vært her og kjøpt. Ja, Vollmeise, vet du, det var jo, kom jo nå før sommeren, og det var jo den eneste forhandel, eller også butikken da, som har det i butikk, skal jeg si. Det har jeg drivet å snakke om i flere episoder. Ja, så det er... Du er den eneste som selger det over disk. Over disk, ja. Men det er det. Så det er vel åpnet hun som importøren til Norge, og har vel åpent et par dager i uka selv nå, så vi blir to nå. Men det er jo hun. Hun får det ifra. Og det var et fantastisk garn, vet du. Det er ull, men det kjennes ut som bomull. Ja, den gjør det. Og de nydelige fargene, så det må bare oppleves. Du kan godt kjøpe deg et nøste og bare la hespe og la det ligge og nyte. Det er pynt. Jeg har akkurat drivet og nøste opp. Men det er litt sånn at jeg får ikke helt bestemt meg for hva jeg skal bruke det til, fordi det er liksom så fint, og så det blir nesten for fint å... Du har nesten ikke råd til å strikke med det. Det er jo litt dumt når det blir sånn. Nå så har du fått deg så fin jakke også. Og det ser jeg at du har loppa, for det er det jeg har med meg som prosjekt. Ja, loppa er en av to som jeg har strikket, og det er kun til meg selv dem da. Ja, men, fine blå og grøntoner. Ja, den er strikket i ask. Ja, jeg holder på med, men jeg har laget den litt større og litt lengre også. Men det er lov å tilpasse litt. Det må man gjøre, vet du. Ja. Og det strikkes jo ovenfra og ned, så da kan vi jo prøve å tilpasse hver enkelt. Oi, oi, oi. Nei, men du må vel koke litt mer kaffe og... Kaffe? Nå er det like før de begynner å komme inn dørene. Jeg ser at det har kommet noen inn døra her. Det gjør det. Så du skal få lov til å jobbe videre. Kan hende jeg prøver å lure meg til en liten samtale med noen før det blir veldig fullt og veldig bråkete. Ja. Da får du en veldig koselig plass. Takk skal du ha.